Er du grønn? Exakt, skal vi teste ut. Og jeg har nettopp dusjet, så jeg er jævlig rødt. Eller ikke jævlig rødt, men litt fuktig i året. Skylde, det lar jeg ikke merke til. Ok, skyting. Skyting her. Ok, det den blongen der borte. Are you serious? Ja, det må jeg ta med min sånn da jeg har stoppt om. Ok, greit. Nå er det greit, altså. Nå er det greit. Hva er det med delay, da? Hva er det med delay? Jeg taper bare på grunn av delay. Jeg mener, jeg vinner jo selvsagt, men hvis jeg har masse håp på grunn av delay her, så er det jo. Seriøst? Oi! Nå er det til og med minus to go. Seriøst, eller? Kan du la meg være i fred? Kan du være... Men her fikk jeg 50 health nå. Nu! Faen da! Før dere sier at du er så nyb... Ja, sånt nå. Så vil jeg bare si at det var skikkelig FPS-drop der. Så det er derfor jeg tappte. Eller, jeg spilte så dårlig. Så forhåpentligvis så spiller jeg bedre nå. Jeg har skrudd ned FPS-en litt også. Så at forhåpentligvis så blir det ikke sånn. Ok, vi må faktisk prøve her å få den gunnen her, siden det er det videoen skal handle om, ikke sant? Hvis disse er helt nærmere, ok, vi går nå på alle for helvete da. Jeg tenkte ikke over at vi faktisk fant den. Jeg går på den og slår på den. Den, der er det. What are you, I mean to do? Nei. Bra. Vulkan, ødelegge tiltid. Rekker. Vent nå litt her, det er alle ventene. Den der, første som traff Dusty. Raketten som ble fyrt av i season 4. Kuben i season 5. Og så de der lava fra season 8. Eller det er ikke alle ventene, men... Season confirmed, kan man vel si. Eller future confirmed. Ja, vi prøver her. Laser! Den putter den her. Oh my god, jeg liker den igjen her, ass. Ok, vi tester close combat. Ok, det var den veldig dårlig. La meg teste nå. Det er min testvideo. Ha faen, defaults, dere tar over. Jeg hater defaults. The fuck you say to me, you little shit! Ok, men lang avstand da. Jeg vil prøve å få. Nå skal jeg opp, bam! Det er bevis på at det ikke skal være noe skal bli det. Ja, takk. Der. I love this gun. Do you know why? This. Oh shit. Der. Oh, dang, I got that kill. Okay, greit.
Er det gønn? Jeg har ikke kommet på noe som har vært mer greit. Bom, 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 bom.